Hei alle sammen, og velkommen til Kasper på kjøkkenet. I dag så skal vi ta og lage en annen variant av pizza, nemlig pita pizza. Så la oss sette i gang. Og det første jeg skal gjøre da, er å begynne å steke biffstrimene. Det er å ta og putte opp litt smør opp i stekepannen, og så er det bare å vente til smøret smelter. Ok, da har det begynt å bli litt varmt opp i stekepannen her, så da tar vi og putter biffstrimene opp i her. Og det jeg skal prøve på da, er å prøve å få fordelt dette her på en og det er bare å bare hamre litt løs på kjøttet, sånn at du får delt opp dette her. Vi skruer ned platen ned til 6, eller så blir det her veldig fort brent da. Da har jeg fordelt det litt, så er det egentlig å passe på at ikke dette her brenner seg da. Og blir det brent så er ikke det godt. Det her er litt seigt, jeg merker allerede at kjøttet her er småseigt, men jeg synes det er godt da, på den måten. Ok, da har den her stått litt, så er det jeg bare tar den ved siden av, og så skruer jeg platen i mellomtiden. Så skal vi ta og begynne å steke kjøttdeigen, men først så skal jeg jo legge det her over til en skål. Og så skal vi begynne å steke kjøttdeigen. Da har man lagt over biffstrimmet i en skål. Tar vi og skruer platt til 6, og da tar vi og steker kjøttdeigen. Ettersom at det her skal bli hakket opp nå i litt mindre deler, så har jeg en ganske fin redskap som heter hacket. Så la oss hacke den her til små biter av kjøttdeigen. Ikke glem å skru på ovnen på 125 grader, ettersom at pitabrødet, eller pitapizzaen, skal inn i ovnen etterpå. Når du har hakket opp i så smått du ønsker å ha den, så pleier jeg å bytte over til stekespaden igjen, slik at du kan gjøre det på den normale måten også. Da har kjøttdeigen blitt stekt. Og da kan man tilsette litt tomatpuré, som da er, som jeg kaller da, sausen eller bunnen, eller sausen, men man kaller det sånn er i kjøttdeig da. Og så har vi tatt litt vann. Vi har tatt 1 dl vann. Så tar jeg bare og blande litt her først, før vi tilsetter vannet. Ta litt og litt vann, ikke ta alt vann på starten, slik at du kan se hvor mye vann du trenger. Tar du litt for mye vann, så må du bare koke litt lenger, eller ha det her oppe lenger i stekepannen. Da er det egentlig bare å blande ut dette her så godt man klarer. Det er ikke så veldig vanskelig å blande ut dette her, det er det ikke, men det er bare å røre litt rundt, sånn at alt blir rødt da. Så er det bare å la den stå og putre litt grann, slik at den er ferdig. Så skal vi gå over til det neste etter det. Ok, så da har det stått litt grann, og da kan vi egentlig ta og sette det her ved siden av. Og så går vi over til det neste som er på lista. Jeg glemte jo så klart å skru på mikrofonen på siste delen, men det spiller jo ingen rolle, for vi tar og lager en ny pita pizza. Så det jeg gjør da er å ta det kjøttdeiget og prøve å dele det bra nok rundt. Sånn. Dette er snadig, vet du. Litt til da. Så da er vi helt sikker at det her blir godt. Da kan vi legge litt på litt biffstrimmer. Nam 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 nam. Tillegg litt løk. Pepperoni. Og her tar jeg litt ekstra ost, fordi jeg liker at det smelter. Veldig enkelt, veldig greit. Så la oss putte i ovnen, så ser vi hvordan den ser ut når den kommer ut av ovnen. Likte dette her. Hvis du gjorde det, ta og like videoen, eller hashtag tomme opp, så her pleier jeg å si. Kommenter ned i kommentarfeltet hvis du lurer på. Ikke glem å abonner hvis du ikke gjort det, fordi det setter jeg stor pris på. Så snakkes vi. Ha det bra.